På oppgave 6 så er det snakk om blandet omgjøring. Vi bruker her både litersystemet og det metriske systemet. Og det er erfaringsmessig det som er det vanskeligste når det gjelder å gjøre om mellom enheter i matematikk. De aller fleste elever plages med de her oppgavene. Når vi ser på oppgave A. På A står det 34 hektoliter HL er lik. Den skal over til millimeter i tredje. Og det vi må huske på når vi gjør om blandet på denne måten, det er at veien mellom de to systemene går egentlig to plasser bare. Den går på at en liter er like en desimeter i tredje. Og den går på at en milliliter er lik en centimeter i tredje. Den eneste veien mellom de to systemene. Så det vi bør gjøre først da, det er å gjøre det her om til liter. Og hekto betyr jo 100. Så vi skriver igjen opp det her kilo, hekto, deka, strek, desi, centi, milli. Sånn. Så skulle vi gå da fra hekto til liter, og det er jo to plasser, så da får vi to nuller føyet til der for å gå til liter. Så vi får først at 34 hektoliter er lik 34,00 liter. Men et liter er jo det samme som desimeter. Man sier at det her er 34,000 desimeter i tredje. Ok. Og da kan vi ta frem det her tankegangen. Altså når du holder på i tredje systemet, så skal vi flytte oss da fra desimeter i tredje også til millimeter i tredje, så er det hver gang 3. Og her skal vi flytte oss 3 plasser, så vi får at 34,000 desimeter i tredje. Og da skal vi flytte oss 3 ganger 3 plasser, og det er mot høyre, fordi millimeter i tredje er mindre enn desimeter i tredje. Så vi skal føye 9 nuller til det tallet vi har her. Så vi får 34. Og så får vi 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nå har vi føyt til 6, og så føyer det til 9. Og da får vi millimeter i tredje. Så det er voldsomt stort tall her. Det er vel 34 billioner her. Så, ja. Du vil sannsynligvis ikke finne sånn oppgave på en prøve. Vi går på oppgave B. Tankegangen som er viktigst å få med seg. 9,12 desimeter i tredje er lik også desiliter. Ja. Det første vi måtte tenke på var jo overgangen. Og her ser vi jo at her har vi desimeter i tredje, så vi har 9,12 liter. Det skal gjøres om til desiliter. Og det er jo 10 desiliter i en liter, så det her blir jo 91,2 desiliter. Se. Der står det 65 milliliter. Det skal gjøres om til centimeter i tredje. Og da er det jo faktisk også sånn at 1 milliliter er like 1 centimeter i tredje. Så her blir det jo akkurat samme tall. Vi får
fordi 65 milliliter er lik 65 centimeter i tredje. En milliliter er 1 centimeter i tredje. En liten kubikkcentimeter, 1 gange 1 gange 1 centimeter, den inneholder nøyaktig 1 milliliter. Så det her er kubikkmillimeter, centimeter er lik en milliliter. Så er det oppgave D. Der står det 9,77 decimeter i tredje. Kubikkdecimeter skal gjøres om til milliliter. Og du ser jo igjen at her var vi heldige, fordi en liter er lik en decimeter i tredje, så her har vi 9,77 liter. Nå skal gjøres om til milliliter. Og når vi går fra liter til liter, så ser vi at det er 1, 2, 3 plasser. Så kommaet skal flyttes 3 ganger. Siden liter er større enn milliliter, så skal kommaet høyere. Flytter vi kommaet 2 plasser, så er vi bak der. Men vi skal flytte enda en gang, så vi får 9,770 milliliter. Ok. E, da er vi over i den andre kolonnen. 64,11 milliliter er lik decimeter i tredje. Da må vi få milliliter over til det metriske system. Og 1 milliliter er lik 1 centimeter i tredje. Så her får vi at det her er 64,11 centimeter i tredje. Men sant, når vi gjør det der i trimmet, så skal kommaet flyttes 3 ganger for hver plass. Og det er bare en plass mellom centimeter og decimeter. Siden decimeterne er lengre enn centimeterne, så skal kommaet flyttes mot venstre. Og det skal flyttes 1 ganger 3 plasser mot venstre. Flytter vi kommaet 2 plasser, så havner vi foran 64, men vi flytter enda en gang. Så vi får 0,06411 decimeter i tredje på den. F. Der står det 13,7 meter i tredje. Så vi høres om til centiliter. Ja, jeg lager litt av tegning her. Vi vet at en decimeter i tredje er det samme som en liter. Her er det en meter, og i hver meter så er det 10 decimeter. Så her ganger vi med 10 hver gang. Så i 1 meter i tredje så er det 10 ganger 10 ganger 10 decimeter i tredje, altså liter. Det blir det samme som 1000 decimeter i tredje, og 1 decimeter i tredje er en liter. Så i 1 kubikkmeter er det plass til akkurat 1000 liter. Så det vi skal gjøre her, det er å gjøre om 13.700 liter til centiliter. Vi fortsetter litt på neste side her. Vi har altså 13.700 liter som skal gjøres om til centiliter. Og vi er på liter her, så går vi to plasser ned til centiliter, så komma skal flyttes to plasser. Siden liter er større enn centiliter, så skal komma flyttes to plasser mot høyre.
Så vi får 13 7 0 0 0 0. Så plutselig ser vi hva vi får. Vi får 1,37 millioner centiliter i 13,7 kubikkmeter. Da er vi på den siste oppgaven der, på G. Der står det 78,30 centiliter. Skal gjøres om til decimeter i tredje. Decimeter i tredje er jo det samme som liter. Så vi kan jo skrive det her opp som 7,8,30 centiliter skal gjøres om til liter. Og det er jo to plasser opp fra centiliter til liter. Og siden liter er størst, så skal komma flyttes mot venstre. Og det skal da flyttes to ganger. Så vi får 78,3 liter, som er det samme som 78,3 decimeter i tredje. Kan være komplisert det her. Det her er jo den mest kompliserte omgjøringen som er i ungdomsskolen mellom enheter. Så hvis du ikke fikk helt med deg det jeg surret med her, så gå tilbake og se nærmere på hva det var jeg gjorde. Håper det hjelper. Takk for oppmerksomheten.